Менің ісімім Сайрагүл Сауытбай, милләтім қазақ. Мен Шарқи Түркістанда атылған өзіміздің yurtumuzda neçe öğletten beri hayat geçirip geldik. Mitt navn Sayragul Sabutay. Jeg kommer egentlig da fra Øst-Turkestan, bodd der I flere generasjoner hele min slekt, og vokst opp der altså. Doktor Muallim, direktör қатарлы қызметтерде işledim. 1949 жылы Xitay tarafından bizden vatanımız besip alınğandan keyin Xitay hükümeti bizning vatanımızın ismini Şinjan deb o'zgartdi. Şinjan degan so'zning ma'nosi yangi territoriya degan ma'noni bildirdi. Shundan boshlab bizda hamma narsani yo'qotishga boshladik. Jeg har bakgrunn som lege og høyt utdannet, og etter at kinesiske myndigheter da begynte å legge press på oss minoriteter, så økte de altså denne politikken mot oss og begynte å legge press på oss alle sammen. 90 yılların başında Xitay hükümeti mecburi to'g'ri cheklash siyosatini yo'lga qo'ydi. Bir balliq cheklash, mecburi to'g'ri cheklash. Anda bir balliq bo'lish tashabbusini kuchab tashabbus qildi. Shuning bilan birga hukumat ruxsat bergan ikki balliqning oraliq chuqum 3-4 yil bo'lish kerak degan razil siyosatining natijasida nurg'unlagan bolalar onasining qo'zliqida bo'lmasa tug'ilgandan keyin o'lib ketishiga guvoh bo'ldim. Chunki u vaqtda men doktor bo'lib ishlaydim. På 90-tallet så begynte denne familieplanleggingspolitikken til myndighetene å strammes til. Vanlige folk, kinesere, skulle bare ha ett barn, og minoriteter, selv om de fikk 2, så måtte det altså gå 3 til 4 år mellom hvert av barna som ble født. Og det førte til masse grusomheter, både når det gjaldt aborter før barn ble født, og også at nyfødte barn ble tatt liv av. Jeg har jo sett dette fordi jeg jobbet som lege. Bu siyasat mushu bugungi irqiy qirg'inchilikdan boshlanishi edi. Chunki bu bizning nopsimizga nayt chunqur ta'sir qildi. Og dette var jo begynnelsen til det vi ser skje nå I disse tider, med rett og slett en drap på hele folkegruppene våre. Så dette var liksom det første steget. Xitay hükümeti 2006 yıldan başlap qo'sh til degan yolg'on nom bilan Xitay tilini yo'lga qo'ydi. Mushlar qilib Uyg'ur, Qozoq qatorliq yerlikli millat tillardagi maktablarning hammasini Xitay maktablariga qo'shdi. Shunday qilib bizning tilimizni yo'qotdi. I 2006 så innførte myndighetene en såkalt tospråklig skolepolitikk, og det betyr jo egentlig ikke 2 språk, men 1 språk, og de begynte å gjøre slutt på minoritetene sine språk, både kasak, uigur og andre kirgiser og andre folkegruppers språkundervisning. Bir misalını deb beray, men o'zimning balam, o'g'lim 3,5 yosh vaqtida balbaqchaga borgan edi. Balbaqchadagi Xitoy muallimi Tian Ting degan. Uning o'zining ana tilini so'zlaganligi sababli ağzını etip koygan degende nim bilan plaster bilan ağzını etip etken. Ondan aş sınıftaki hamma balını mushu usul orqali yozlagan. Chunki ular o'zining ana tilini so'zlaganligi uchun. Ondan tushdan keyin ota-onalar kelib balalarni oladigandan burun o plasterni elib etgan balalarning og'zidan. Ondan balalarni agar mushu ishni uyga berib ota-onalarga deydigan bo'lsa, kelganda urman deb qo'rqitgan. Bare et konkret eksempel. Sønnen min på 3,5 år, når han gikk I barnehagen, gjennom tolken og greiene, så tar de teip foran munnen på han, fordi at han snakket på morsmålet kasak. Teipet munnen hans, og de andre barna, og de gikk der med teip hele dagen, fordi de sa et ord på sitt morsmål. Og på ettermiddagen, før de skulle gå hjem, og foreldrene kom og hentet de, så rev de av teipen de hadde gått med hele dagen, og de fikk klar beskjed. Forteller du dette hjemme, så skal du få bank av meg I morgen. Balam kelgandan keyin balbaqchaga bormaydiganini deb buni bizga dedi. Bu ish bizning yuragimizni qattiq ezib etdi. Så etter det sa han at han ville ikke gå I barnehagen mer, og det gjorde forferdelig vondt å få høre det som hadde skjedd. Xitoy hukumati shunday qilib bizning ana tilimizni, madaniyatimizni, bizning diniy e'tiqodimizni yo'qotishni boshlagandan keyin biz oilamiz bilan Qozog'istonga ko'chib ketmoqchi bo'ldik. Biroq Xitoy hukumati mening pasportimni majburiy tortib olib, oilam bilan birga Qozog'istonga ketishimga yo'l qo'ymadi. Etter at de da begynte å utrydde språket vårt, kulturen vår, vår religion, så bestemte jeg og familien for oss for at vi ville flytte til Kazakhstan. Men myndighetene de inndro passet mitt for at jeg ikke skulle kunne reise utenlands.
Менің айлам Қазақстан баған кейін 5 жылда біз ала қылып тұрадық. Кейін Қытай үкіметі біздің шетел білен болған бүтін алақымызды бүтінлей мәни қылды. Шунда қылып мәжбүри алда айлам білен болған алақым үзіліп қалды. Så resten av familien dro til Kazakhstan. Jeg ble værende igjen. Vi hadde kontakt i begynnelsen, men etter hvert så ble det forbudt å ha kontakt med folk i utlandet. Så dermed så mistet jeg helt kontakten med familien min. 2016 жылы күз вақтыда Қытай үкіметі бұл нәтиже жыл бұрын планлыған, басқышық планлық бұл әрқи қырғыншылығыны нұрғын ялған төкіметлер білән, кән көлемлік тұтқын қылыш білән бұны рәсми башлады. På høsten 2016 så begynte kinesiske myndigheter å verksette dette folkemordet på minoriteten som de hadde planlagt i mange år før det egentlig satte i gang. 2017 жылы 1 айдан башлап олар менің айлемнің Қазақстан екендігі бана қылып, мені ерім кечелерде үйімнен тұтып әкетіп, сорақ қылып, ұрып, қиынып бесім қылды. Så i januar 2017 kom de midt på natten og arresterte meg, og med unnskyldningen om at familien din befinner seg utenlands, Kazakhstan, og de avhørte meg og banket meg opp. O vaqtda men Dövletlік Beşbalbaqçının direktori болып қызмет işleydim. Yine muşunda kıyın ahvallar menin başımdan, şunundan kiyimi ne çıkıdım kayıtlandı. En kıyın boğunu muşu kıyınlıklarını başka birisiga deseng, iğir ahvat gelip çıkarttı. Iğir ahvat gelip çıkarttı. Mesela biz başkalarga desek olmaydı bunu. Özümüz görgen korluklarını. Jeg var leder for en barnehage på den tiden der, og det du ble utsatt for, det var jo umulig å fortelle til andre, for det var farlig bare i seg selv å fortelle om det du var utsatt for. 2017-11 ayda men mecburi alda konsentrasyon lagerge apırılıp şu yerdeki qamalgan adamlarga Xitay tilinden ders berdigan muallim bolup işleşke mecbur boldum. I november 2017 så ble jeg tvunget til å reise til et sånn konsentrasjonsleir og undervise fangene der i kinesisk språk. O konsentrasjonsleir var şundaq türmedeme qoğunçlıq yer edi. O yerdə qamalgan 2500'lik adam batdı. Ayal, çoğun kiçik, cemiyetin sayısının adamları edi. Det var verre forhold der enn i et fengsel. 2500 mennesker sikkert samlet, kvinner, menn, i alle aldre. En çoğun 84 yaşlıq, en kiçik 13 yaşlıq bala edi. Den eldste var 84 år gammel, yngste var 13. Әмісінің чәшілер түшіргетілген, қол пұтыда кішен, лагердің ішіде әмі ерді күздіш камырыз бәтті. Оларының әрбір шәркеті 24 saat күздішті болады. Alle var barbert på hodet, alle gikk i lenker hele tiden. Det var kameraovervåkning overalt i hele fengselet, 24 timer i døgnet. Fakat qar uyda batıldıgan bir uy batı bu jaza. Şu etki qamalgan adamlarga türlük rezil vasıtalardan paylanıp, türlük qiynaş jazlaş ep bardigan uy edi. Onu özü qar uy dep ataydı. Det var et rom som ble kalt det svarte rommet. Og der ble det utført alle former for fryktelig tortur. Ben şu qar uyda jazlandım. Çünkü jazlagerde Kudishkimi, jig'lashkimi, ata so'zlashga ruxsat qilmaydi. Jeg ble også satt i det svarte rommet fordi at det var forbudt å le, smile eller gråte. Alt var forbudt i disse rommene en satt. Adam sanı azlap ketkenden keyin yenidən adam tutub әкеліп толықтырады. Bir gün aşındaq adamlarını tutub әкеліп kirgizib atқан vaqtda ішideki bir momay meni quchoqlab, jig'lab turib mendan yordam so'raganlik uchun Olar meni aşı qar uyga apirib jazladı. Etter hvert så det begynte å bli færre folk igjen i cellene, så kom de hele tiden med nye folk, nye påfyll, og det var en gammel dame, så når hun så meg, så tenkte hun at kanskje denne personen her kan redde meg. Så det var nok til at, altså det at hun snakket med meg, kommuniserte med meg, det var nok til at jeg ble tatt i det svarte rommet og torturert. Olar meni töklük orunduqqa besip oturguzib, tök bilen soqtirib, urup, türlük qiynaş jazlaş tadbirlerini qo'llandim. Men oşumdan ketdim. Aşı vaqtda men o'lib ketaman deb o'yladim, bu yerdan tirik chiqmayman deb o'yladim. Lekin tirik qilishga shundaq tirishdim. Ko'z oldimda faqat ikki balam bo'ldi. Shularni bir ko'rib olsam deb arzu qildim.
Jeg ble satt i en elektrisk stol og ble utsatt for elektrisk tortur og flere andre grusomme metoder. Jeg mistet bevisstheten. Jeg var sikker på at jeg skulle komme til å dø. Men jeg hadde bare liksom de 2 barna mine foran øynene mine og tenkte at her må jeg prøve å komme ut i livet. Жазлагердики аялла хажидики сақшылар тарапынан дайым басқыншылыққа ұшырайды. Ашындық рәзіл, нөветліс башқыншылыққа вақасы біздің көз алдымызда жүз бәді. Bir күні нұрғын адамдарды бір чоң залға жықты. Андан бары 20-21 yaşlıq bir yaş қызны алдыға әчіқті. Vi ble hele tiden utsatt for voldtekt, altså kvinnelige fanger. Det så jeg med egne øyne, alle opplevde det. Folk ble linet opp i kø og ble voldtatt. En dag så ble vi alle samlet i en stor sal. Der var det blant annet en jente på 20-21 år cirka. Ola o kızını mecburlap işlemegen cinayetini etiraf kılışqa mecbur kıldı. O kız jığılap turup özünün yok cinayetini mecbur kıldı. Onundan keyin ola saqçılar tarafından bir-birlep növetleşip bizim көз aldığımızda başkınçılık kıldı. Hun ble mistenkt og tvunget til å tilstå noe hun aldri hadde gjort. Og hun ble gjengvoldtatt av politiet foran øynene våre i sal. Bu vaqe mаған şunda qattiq ta'sir qildi. Yerdeki әр xil reaksiya ko'rsatgan adamlarni o'zgarmabsa deb jazolash uyiga aketdi. Men shundan boshlab uxlamas bo'lib qoldim. Du blir jo voldsomt preget av dette her. Jeg mistet søvnen etter det jeg opplevde. Adapta men ders o'tib o'tgan vaqtda sirtdan saqchilar bostirib kirib, jazolaydigan odamlarni so'rab achib ketdi. Ularni qariyga aparatdi. U yerda har xil jazolarni qilatdi. Ularni tirnoqlarini yuzlatdi. Ularni majburlab mixliq o'rindiqqa o'tirg'izib qiynaydi. O uydan biz 24 soat tutqizinglar deb vaqirgan ichinchlik ovozlarni anglab turardik. Mens jeg underviste fangene i kinesisk, så kom ofte politiet inn og drog de som de skulle avhøre og torturere ut mens jeg underviste. Folk fikk revet ut neglene sine. De ble tvunget til å sitte på en sånn spikerstol, altså der spikret sitt står opp gjennom setet. Og vi hørte jo disse skrikene fra dette såkalte svarte rommet 24 timer i døgnet, hele tiden der vi var innesperret. Yerda har xil jazo tadbirlaridan birga ruhoniy besim qilish, yo'q jinoyatni majburlab e'tirof qilish qatorliq nurg'unlagan razil vaslarni foydalanib ularga besim yurgizatdi, ularni qiynaydi. Så de brukte altså alle former for falske anklager, ting som folk ikke hadde begått i det hele tatt, som begrunnelse for at folk ble tatt ut og straffet på alle mulige grusomme måter. Ularni majburlab tug'ilmas bo'lgan dorilarni qabul qilishga majbur qiladi. De tvang kvinner til å ta medisin, slik at de mistet fertilitet, ikke kunne føde barn. 2018 ayda ular meni jazolardan qaytarib olib kelib, mening vazifamni olib tashlab, endi meni 1-3 yil jazolarga qamab, ko'zimni yo'qotmoqchi bo'ldi. I mars 2018 så fratok de meg denne oppgaven jeg hadde hatt med å undervise i kinesisk, og ville da sperre meg inne i en sånn straffeleir i 3 år. Men o qorqunçluq jazolardan tirib chiqmaydiganligini biletdim. Baribir o'lim bo'lgandan keyin ish bo'lmaganda bolalarimni bir ko'rib olsam bo'lmandi. Agar tirib qoldigan bo'lsam, Xitoyning bu razil jinoyatni tutunduğunu oshkorlayman deb o'yladim. Shunday qilib, cho'ng xatarga tavakkul qilib Qozog'istonga qochib keldim. Jeg visste jo det at hvis jeg ble satt inn i en sånn leir i 3 år, så ville sluttresultatet bli døden min. Og jeg tenkte jeg må prøve å komme meg bort herfra, jeg må prøve å få treffe barna mine igjen. Så jeg klarte å komme meg ut, flykte og komme meg over til Kazakhstan. Qozog'iston saqchilari meni tutib olib, Xitoyga qaytarmoqchi bo'ldi. Mening oilam, yo'ldoshim xalqaro yordam so'radi. Shunday qilib, xalqaro yordam bilan birinchi qatam Xitoyga qaytarishdan omon qoldim. Kinesiske myndigheter la jo press selvfølgelig på kazakhstanske myndigheter, og kazakhstansk politi ville sende meg tilbake til Kina. Men mannen min jobbet og fikk lagt press på ulike både myndigheter og internasjonalt, og klarte å forhindre returen min til Kina.
Қазақстан үкіметі мені түрмеге солап қойды. Шында қылып Қазақстан түрмесі 9 ай яттым. Ола менің 9 ай. 9 ай. Så jeg ble arrestert og fengslet i 9 måneder i Kazakhstan. Ola менің siyasi panaqlıq tilеген өтінішім, iltimasımda 3 qıtam rədd qıldı. Yeni Xitayga, ikinci qıtam yeni Xitayga qaytarıb etmekçi boldu. Jeg søkte om politisk asyl i Kazakhstan. Det ble avvist 3 ganger. Og etter andre søknaden så ville de til og med sende meg tilbake til Kina igjen. Nurgun dövlətlərə oxşar Qazaxstanda Xitayның təsir gücü pek güclü ekan. For Kinas press på omkringliggende stater veldig, veldig sterkt, og Kazakhstan opplever det samme presset. İkinci qıtam yeni Xitayga qaytarılmaqçı bolğanda men bütün xalqlardan yardım sordum. Şunda qılıb Birleşken Devletler Teşkilatı'nın yardım bilen Şvetsiya hökuməti ailemiz bilen qabul qılıb 2009 yıl 6. ayda Şvetsiyaga ep geldi. Så da jeg skulle sendes tilbake andre gangen, klarte vi å få hjelp fra ulike internasjonale organisasjoner, og i juni 2019 ved hjelp av UNHCR så klarte jeg å komme til Sverige og ble mottatt der med meg og min familie. Azır dünyada iki yerde uruş жүрüp atdı. Birisi Rusiyanın Ukraynaga bolğan uruşu. Bu bizim göz aldığımızda жүрüp atdı. Emmadan bunu görüp durup atdı. Det 2 kriger som skjer nå for tiden. Den ene ser vi jo alle med egne øyne. Det skjer med Russland og Ukraina. Bizim oxşaş neçə yıl boldu Şərqi Türkistanğa, muşununğa oxşaş Xitay bizge uruş elan qıldı. Bizni yoqdimen dep öldürüp atdı. Lekin bu yerdeki oxşamaydigan faqat bu usuli oxşamaydı eski uruşunun. Birisi görünmeydigan şundaq bir maxfi planlar bilan жүрgüzülüp atsa, endi birisi göz aldığımızda oçuq bolup atdı. Denne krigen nummer 2 som vi opplever, den har skjedd i mange år allerede. Men, og hensikten deres å utrydde oss som folk. Men den metoden helt annerledes. Den skjer i det skjulte. Men målet deres det samme. Det å gjøre slutt på oss. Endi bütün dünya bilişi gerek. Eğer biz azır bütün dünya erketke ötmeydigan bolsa biz millet süpütü yoqap ketemiz. Onundan keyinçe Xitay bunun bilan toxtamaydı. Elbette Tibetni, Tayvan, Tibetni, Hong Kongni Şarkı Türkistan'da bastırıp bolğan diken endi ikinci planiga ötüdü. Andan 3. plani. Elbette Xitayning eng axırgı planı bütün dünyaga işgal qilish. Bunu düşünüş pek muhim dep qarayman. Jeg tenker det er viktig at hele verden klar over at når de har lykkes med å utrydde oss tibetanerne tar Hongkong som de har gjort, og hvis de også lykkes på Taiwan, så stopper de ikke der. De vil gå videre. De tenker verdensherredømme, og det må vi i Vesten forstå. Men Norvegiya hökumətindən başqa dövlətlərə oxşaş bu Xitayның cinayətini irqi qırğınçılıq dep rəsmi istiraf qilishini, şunun bilan birlə bütün xalqara cəmiyyət bilan birlə dərhal hərəkətə ötüşkə çağır qılıman. Məşunda qılıb biz özümüzün məcburiyyətimizi ada qilishimiz gerek. Emmanglarga rahmet. Så jeg håper virkelig at norske myndigheter sammen med andre lands myndigheter må anerkjenne dette som folkemord for det og også begynne å handle ut fra det vi ser skjer. Takk til alle sammen.